Ble du emosjonell når du fikk beskjed? Kan du si noe om det? Nei, jeg har nå blitt så gammel at jeg begynner å bli det mer og mer i andre sammenhenger. Men på en måte, nei, det her greide jeg, og jeg synes det var... Når han fortalte meg, så hadde jeg veldig stor forståelse for det, og fikk ikke... Jeg greide å holde tårene tilbake, men det var ikke noe problem. Men det er jo flott å se at han... har den seansen han har gjort her i dag, er jo ganske fin og ærlig, synes jeg. Det blir litt mer voksen kanskje, med han nå? Han nå, det blir jo vel alle. Petter Northug er tidenes største langrennsprofil, det mener jeg. Og da handler det ikke kun om det sportslige, da handler det om hele typen hva han har gjort for langrennssporten.